polynomfunksjoner, som er tema for oppslag 8.5, er funksjoner vi vil jobbe ganske mye med. Og vi har allerede møtt dem i mange sammenhenger. Enkelt så kan vi si at polynomfunksjoner er funksjoner som består av forskjellige ledd med potenser av x, der eksponentene er heltall. Og for eksempel funksjonen som vi har i 820a, f av x lik x i tredje pluss x i fjerde, er eksempel på en sånn polynomfunksjon. Og vi skal lære å derivere de her funksjonene, og de er veldig enkle å derivere. Da må vi bruke de reglene som vi lærte i forrige oppslag. Før vi går i gang med det her, så er det 2 regler vi må lære, og det ene er hva gjør vi når vi har en funksjon som multipliseres med en konstant, altså en konstant multiplikasjon. Vi lar u her være en funksjon av x, og a være en konstant. Da har vi en konstant multiplikasjon. Og a ganger u i parentes derivert, det er lik a ganger u derivert. Altså, vi kan bare sette a for seg selv, og så kan vi derivere u. Det er en veldig enkel regel som vi kommer til å bruke masse. Eksempel på det her har vi i oppgave 8.19a. Der har vi f av x lik 5x i tredje. Der er u-en her lik x i tredje. Da ser den regelen som vi har her, det er at f derivert av x må være lik 5, den konstanten, som vi kan skrive opp med en gang. Og så må vi derivere x i tredje, men det har vi lært er 3x i andre. Så den deriverte av 5x i tredje blir da 15x i andre. Neste veldig nyttige regel, det er sum, og vi kan også ta med differanse av funksjoner. Har vi en sum av funksjoner, så kan vi derivere hvert ledd for seg. Altså u pluss v derivert, altså u pluss v inn i en parentes, det er lik u derivert pluss v derivert. Og u minus v derivert, det er lik u derivert minus v derivert. Eksempel på det her har vi i oppgave 8.20, f av x er lik x i tredje pluss x i fjerde. Da er f derivert av x. Vi kan derivere leddvis, så det blir derivert av x i tredje, som er 3x i andre, pluss 4x i tredje, som er derivert av x i fjerde. Vi har altså ganske enkle regler for multiplikasjon, konstant multiplikasjon, og for sum og differanse av funksjoner. Senere så skal vi lære hvordan vi deriverer produkt og brøkfunksjoner. Men det blir ikke tema i år, det blir til neste år. Men nå kan du i grunn nok til å sette i gang og løse oppgaver. Og her skal du kombinere det du lærte i 8.4 og 8.5. Og gjør du det, og tenker deg nøye om, og er forsiktig, så går nok det her bra. Lykke til!